Velkommen til La Bohème. Puccinis mesterverk er blitt oppført i utallige versjoner, og her kommer noen tanker rundt vår versjon. Vi har latt oss inspirere av en epoke mellom 1800- og 1900-tallet, der flere bohemmiljøer vokste fram. Ikke bare i Paris, hvor Puccinis opera opprinnelig ble satt, men også her i Norden. De politiske Christiania-bohemene i Oslo, forfatterne og poetene som utgjorde Klara-bohemene i Stockholm, og de skandinaviske kunstnerne i Skagen-malerne i Danmark. Hva er egentlig en bohem? Hva har de til felles, alle disse menneskene i miljøene som velger å leve litt på siden av det som er forventet av storsamfunnet? De provoserer. De forakter stengsler. De elsker. Har hjertet med så mye person at den ikke er mulig å undertrykke, så de forsaker godene som jo storsamfunnet gir, til fordel for å kunne leve ut sine personer, sine drømmer. Ja, jeg snakker i nåtid. For et bohemhjerte er tidløst. Forhåpentligvis vil det til alle tider finnes mennesker som utfordrer det etablerte. Sentralt i handlingen står kjærligheten mellom syersken Mimi og poeten Rodolfo, men også kjærligheten til kunsten, til naturen, til livet. Bohemene fulgte sitt bankende bohemhjerte og rettet seg ikke etter samfunnets regler og normer. Et fargerikt og tilfredsstillende liv på mange måter, men også et liv i sterk kontrast til resten av samfunnet med de konsekvenser det har. Og her kommer en oppsummering av handlingen. Første akt. I et falleferdig atelier forsøker Rodolfo Marcello å arbeide til tross for en bitende kulde i rommet. Rodolfo setter fyr på manuskriptene sine, og sammen setter de seg tett inntil hverandre og inntil ovnen. Det er julaften, men de har hverken mat eller vin. Kalin kommer inn med noen bøker som han har prøvd å få panta, men som han sier, det er jo stengt overalt på julaften. Han opplever at det er fyr i peisen, setter seg inn til guttene og prøver å varme seg, men de har jo nesten brent opp alt de eier. Plutselig kommer Sonar inn. Han har arbeidet hos en eksentrisk engelskmann og tjent en del penger, og han har kjøpt litt mat for det her. Men det skal man spare på, sier han. Derimot kan vin nytes. Da husverten Benoit kommer og krever husleien. Men de fire vennene behandler han på beste måte med en hel del vin, så han blir snakkesalig og begynner å fortelle om alle sine kvinnehistorier. Bohemene hykler sin forargelse og viser ham døren. Jonar minner om at det er julaften, så det er naturligvis fest på kaféene og i gatene, og de blir enige om å spise middag ute. Men Rodolfo skal bare avslutte en artikkel, så kommer han etter, sier han. De andre vennene maser på han, men han sier ja, jeg er snart ferdig. Etter en kort stund banker det på døren. Det er Mimi. Syersken. Hun bor i samme hus og er banket på for å få tent sitt lys. Plutselig får hun et hosteanfall og holder på å besvime. Rodolfo trer til og hjelper henne. Hun er imidlertid genert og vil gå. Han følger henne derfor ut. Plutselig kommer hun tilbake. Hun sier at hun trolig mistet nøkkelen sin da hun besvimte. I det de skal begynne å lete, blåser Rodolfo ut lyset. Og det blir mørkt. Men i månelyset, mens de begge søker etter nøkkelen, griper han hennes hånd. Han begynner å fortelle om sitt liv og alt hva han drømmer om. Kjærligheten vekkes i dem begge. Da Rodolfos venner roper etter ham fra gaten nedenfor, ber han Mimi om å bli med. Opprømt svarer hun ja til det. Arm i arm forlater de atelier. Andre akt. På julemarkedet i byen er det et yrende liv av selgere og feststemte mennesker. Like etter at Marcello, Jonar og Colin har ankommet, kommer også Rodolfo og Mimi. Han kjøper et lite hårbånd til henne som hun tar på, samtidig som han forestiller henne for de andre tre vennene. De slår stort på det og bestiller en utsøkt middag. Plutselig viser Mosetta seg.
Hun har vært Marcellos kjæreste, men har forlatt ham til fordel for en eldre, rik playboy. Men nå blusser hennes følelser for Marcello opp igjen på nytt, og hun lurer den gamle playboyen vekk. De andre vennene, sammen med sine to damer, gjemmer seg og forsvinner i trengselen i det vaktparaden nærmer seg. Alcindoro, playboyen, kommer tilbake. Regningen er blitt liggende til ham, og han får den sure fornøyelsen av å måtte betale gilde. Tredje akt. Det er en kald vintermorgen. Marcello bor i vertshuset der han jobber med dekorasjoner. Mimi kommer og beklager seg over Rodolfos sjalusi. Han har nemlig forlatt henne dagen før. Rodolfo bor imidlertid sammen med Marcello, og han lover å godsnakke med Rodolfo om bare Mimi går hjem. Imidlertid går hun ikke lenger enn at hun kan overhøre samtalen mellom dem. Hun hører Rodolfo si at han er dypt fortvilet over Mimis uhelbredelige sykdom. Plutselig får Mimi et hosteanfall og røper seg. Rodolfo viser henne da all sin ømhet, og de lover å være sammen en stund til, i hvert fall fram til våren. Mosetta og Marcello har hatt sitt oppgjør de også, men det var i form av en heftig og voldsom krangel. Fjerde akt. Våren er kommet. Tilbake i atelieret er Rodolfo og Marcello ute av stand til å samle seg om arbeid. Begge tenker bare på Mimi og Mosetta. Colin kommer, men har ikke klart verken å skaffe penger eller mat. I ren galgenhumor hengir det seg nå til dans og duellering. Leken ender plutselig da Mosetta kommer sammen med Mimi. Hun er døende og ber om å treffe Rodolfo enda en gang. De legger henne til sengs, og vennene gir sine siste verdisaker i håp om å kunne redde og hjelpe Mimi, og la Rodolfo og Mimi få være alene en stund. Mosetta, Jonar og Colin kommer tilbake med medisin de har kjøpt. Mosetta har i tillegg kjøpt en liten muffe til Mimi for at hun skal kunne varme hendene. Mimi varmer gledestrålende hendene og sovner og dør stille i varmen fra vårens første solstråler, som hun elsket så høyt.